har skjedd. Hæ? Med pizza dine? Det blir større. Ikke det? Jo. Jeg forstår. Er du gravid, eller? Herregud, kan du slutte, eller? Jeg ikke gravid. Tiss på den jævla pinnen. Nei! Hva faen? Hva det? Jeg tror jeg ligger på. Husker du den kvelden, eller den helgen, hvor jeg lå med en fyr bare fordi jeg lukte så godt? Altså, hva det spør? Ja. Stigge tegninger, altså. Hei. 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 Hei, jeg er gravid. Åh, oh, shit. Hæ, hva er det? 6 måneder. Så hvorfor sparker den ikke, da? Den er syk. Nei, den er ikke syk. Den er bare en fucking jævla sneaky ninja-baby. Er dette faren min? Seriøst? Har du ligget med han fyren der? Så var det du som sa at jeg skulle komme inn i der? Hva faen, kom i kaffetraktoren der, hvis du vil! Bare si det! Kom i kaffetraktoren! Boom! Så har jeg kommet opp! Hva er så dyden bort, da? Nei, jeg vil ikke ha noe deg å gjøre heller. Så vet jeg at du er gravid, da. Det er ikke det første jeg tenker på når jeg ser deg. Det første jeg tenker på er alltid, fy faen, så pen du er. Jeg blir jævlig på nett, jeg. Du tror at jeg kunne blitt en god far, da? Hei! Jeg er sikker på at du hadde blitt en fantastisk mamma, liksom. Jeg har liksom null lyst til å være mamma.